I dag har vi hatt møte med foreldreutvalget for grunnskolen, med elevorganisasjon, med skolenes landsforbund, med utdanningsforbundet og med KS om gjennomføring av de nasjonale prøvene i høst. Første begynner 14. september. Det har vært mye diskusjon om hvorvidt det er juks, tilpasninger rundt de nasjonale prøvene, og de nasjonale prøvene mister sin verdi hvis ikke man har tillit til at de resultatene man får faktisk viser noe om kvalitet. Det vi er enige om, det er at vi må ha mer og bedre informasjon både til skoler, til medier, til kommunene om hva de nasjonale prøvene måler og ikke måler. Vi må ha mer refleksjon rundt hva de måler og ikke måler. Vi ønsker å advare mot lettvint rangering mellom skoler, fordi det gir veldig lite informasjon om kvaliteten av skoler å ta de nasjonale prøvene og sette dem opp mot hverandre, resultatene på de nasjonale prøvene. Og så skal jeg be fylkesmannen i alle fylker om å gå gjennom mer kvalitativt arbeide rundt de nasjonale prøvene. Og da dreier det seg om å se hvordan skolene forbereder seg, hvordan de bruker resultatene i forhold til å følge opp eleven. Så da har vi et stykke på vei. Jeg er veldig glad for at det er en unison enighet om at nå har de nasjonale prøvene en kvalitet som er god. Vi har endret det og tok en pause i forhold til hvordan vi gjennomførte de nasjonale prøvene. Men det er bekymring for om lettvint rangering undergraver verdien av dem. Vi skal følge opp dialogen med foreldre og elever og lærere om dette. Og nå skal vi sørge for at vi blir litt klokere rundt diskusjonen om de nasjonale prøvene.